Visste du at nå kan du vinne en reisestipend på 10.000 kroner CS? Du, hvis du vil vinne det, så er det bare å følge med i slutten av denne videoen her. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. Jeg heter Therese Sørenes, og jeg driver denne kanalen her. Hvis du aldri har sett meg før, hei, gjerne subscribe på kanalen min. Jeg er i samarbeid med EU Språkreiser. Jeg skal da fortelle dere om dritkul konkurranse, som dere kanskje så tidligere i videoen min, at jeg snakket om det med Miko, fordi at, ja. Dere kan vinne 10.000 kroner, altså what? 10.000 kroner, det var vittig mye penger, altså liksom, ja. Det kan dere vinne i et reisestipend, som vil si at det betaler liksom av reisen deres. Så tenker jeg at bare kan hoppe rett i gang i videoen, og hvis dette er noe du vil høre om, så er det bare å følge med videre. Gruppereise er for deg mellom 10 til 14 år, eller 14 til 17 år, med en kursleder, og du får lære deg et nytt språk, og alt dette her er inkludert i prisen din. Du får også være med på morsomme aktiviteter fra kveld, nei, fra morgen til kveld, og du får løpet av en språkreise, så får du også venner fra hele verden. Altså, jeg har veninner som har vært på språkreise, og de har liksom venner for livet. Og du har språkferdighetene dine, altså du kommer til å bli mye bedre i engelsk, og det språket kanskje, så de snakker i det landet du reiser til. De fleste snakker jo engelsk når du reiser til utlandet, så hvis du er i USA, så snakker du mye engelsk der. Og hvis du er der i 2-3 uker, så kommer du ut og snakker mye bedre engelsk, har større ordforråd, og ja, i tillegg så går du på skole noen timer til dagen, når du er på språkreise, og da snakker du engelsk med klassekameratene dine. Venner for livet, og det vil også gjøre at du får minner for livet. Du får venner fra hele verden, du er mye mer selvstendig og får mye mer perspektiver, og når du reiser alene, eller du reiser ikke helt med den, du har jo EF-ledere med deg og andre folk og sånne ting på din egen alder. Men du reiser jo uten dine foresatte familie, og du på en måte får bevise at du på en måte er selvstendig. Det er en veldig god følelse å ha, og vite at du kan dra til utlandet uten at det liksom foreldrene dine må være med deg, da har den skulderen lener seg på. Det er et viktig stepp å ta i livet, å kunne bli selvstendig. Vi måtte snakke litt om språkreiser. Jeg må bare si en ting. Hvis du har tenkt å dra på språkreise i 2018, så bør du bestille den nå, fordi det er veldig få plasser her. Jeg vil også bare si at dere bør bestille en gratis brosjyre hos EF, og det er veldig enkelt, og det er helt gratis. Du betaler ikke en krona. Destinasjonsguide, og det kan for eksempel gjøre at du finner din drømmedestinasjon. Som til en boost i vinterstipendiet, så vet du hva du skal bruke det på. Og priser og startdatoer, altså det står liksom av hva datoer de reiser og sånne ting, hvor lenge du kan være og... Mitt første nyttårsforsett er selvfølgelig å reise. Et av mine største nyttårsforsett hvert eneste år er å reise mye. Men språkreise, det er jo en drøm, som jeg vil en gang gjøre. Så kanskje ikke om noen år ser at jeg er på språkreise. Språkreise virker veldig nyttig og på en måte læringsfull. Jeg føler på at du har veldig mye variasjon i hverdagen, og det er det. Det er liksom sånn at du går på strand, og du går og bader, og spiser, og sånne ting som du gjør når du for eksempel er i Spania. En av mine drømmedestinasjoner er nok å dra til USA, Long Beach, og sånn California og sånn. USA og Florida også. Jeg elsker Florida. Jeg har vært i Florida selv. Jeg tror USA er et av mine favoritter. Liksom destinasjoner uansett. En av mine drømmedestinasjoner, så hvis jeg skulle valgt en EF-tur, så hadde det vært en av deg. Australia, en av mine drømmedestinasjoner, fordi jeg har alltid hatt lyst til å dra til Australia. Og det har alltid vært en av mine drømmer, og kommer alltid til å være det helt til jeg reiser, typ seg. Mitt tredje og siste nyttårsforsett er at jeg har lyst til å skaffe nye venner. Jeg har på en måte lyst til å utbreie vennesirkelen. Jeg har skaffet meg venner fra liksom verden over, og liksom lært meg litt om nye folk, og nei, vet ikke, jeg bare elsker å bli kjent med folk hele tiden, altså. Ja, ja, EF er jo en perfekt mulighet til å få nye venner, som jeg har sagt tidligere. Du får venner fra flere kulturer, fra flere land, fra flere... EF har en konkurranse der du kan vinne 10.000 kroner i et reisestipend, og den vinneren trekkes 2. februar. Vinneren blir kontaktet og annonsert på EF sin Instagram, EF Norge. Jeg kan skrive den her, og jeg linker Instagramen deres i beskrivelsen. Så skal jeg gå inn på EF sine nettsider og skrive hva din drømmedestinasjon er, og kontaktinformasjon. Og fortelle hvorfor du fortjener vinner. Jeg som da skulle ha søkt på denne konkurransen, så hadde jeg sagt at jeg ville reise til USA, Long Beach, og hvorfor jeg ville ha vunnet. Så har dere link til denne konkurransen, link i beskrivelsen, da kommer dere rett til siden dere skal skrive etter greiene her. Så er det bare å sjekke beskrivelsen. Husk at det er veldig få plasser igjen til språkreiser denne sommeren her, så hvis du skal ha en språkreise denne sommeren her, så må du gå inn og bestille den nå snart hvis du har tenkt det, fordi det er veldig få plasser igjen. Og det er litt kjipt hvis du kommer i siste liten og bestiller og det er ikke mer plass igjen til deg. Men ja, jeg håper at dere synes denne videoen var interessant. Og ja, gjerne legg inn en tommel opp hvis du gleder til neste video. Og sånn at denne videoen her var kjekk at jeg gjerne har fortell hvis du har vært på språkreise eller skal.
eller ha meldt litt på konkurrensen i kommentarfeltet. Gjerne subscribe om du allerede gjort det fra før. Så ja, så håper jeg at dere likte videoen, og snakkes med i neste video. Bye!